Det var ikke sagt vi skulle få mye, men det var bra beløp over dette her. 20 000, sånn. Ja. Jeg lurer på om vi skal bruke noe på denne her. Wow, sikte på klarsignal der. Ja, det er og Jakob, den er en full Oscar, han lander på 65,5 meter. Og kommer nå til sin første omgang. Og de hopper da fra bomatten. Men nå det til første omgang. Det er samme felt som i første gang. God matten. Nå har jeg avslutningen. Ja da! Så den første gang i klasse RKB. Jakob lander på. Går her fra den avfordringen. Andre omgang. Så kan man røpe at Jakob klær an den leder klasse B. Og Oskar Alexander Haslund gjør det her. Slutt opp her ned på 69,5 meter.